Hei og velkommen til Alta IFs påskenøttstudio her ifra Finnmarkshallen. Nå håper jeg og Anders at dere hadde en veldig fin påske, koset dere med masse påskesnacks og fått dere noen fine skiturer. Men her kommer selvfølgelig som vanlig påskenøtten, og Anders, du skal presentere dagens første spørsmål. Det vi skal ut etter i det første spørsmålet, det er en av våre hovedsamarbeidspartnere innenfor barne- og ungdomsfotball. De er kjent for å inneholde mange butikker. Her er vi ute etter et firmanavn, fire bokstaver. I dagens andre spørsmål ser vi ut etter en spiller som hadde noen fine år i Alta, men som dessverre var skadet i store deler av siste året her. Nå har han gått til en klubb som spiller i litt sånne ekle brune drakter. Hvem er denne spilleren? Nøtt nummer to. Her er vi ute etter klubb og ikke spiller. Ni bokstaver. Da er vi kommet til det tredje spørsmålet i årets siste påskenøtter. Og vi tenkte at vi skulle være litt sånn universal i denne siste nøttekonkurransen vår. Derfor lurer vi på, hvilken by i Europa er kjent for de tingene her? La Rambla, Sagrada Familia, Nou Camp. Nøtt nummer tre. Her er vi ute etter en by, ni bokstaver. Ja, Anders, da er vi godt underveis i det årets siste påskenøtterprogram. Nå koser vi oss skikkelig. Ja, nå koser vi oss veldig her. Og nå kommer dagens fjerde spørsmål. Denne spilleren er svensk. Han har spilt i både United, kanskje han spilte lengst i Celtic, skåret sinnssykt mye mål. Og vi kan også si at denne spilleren har tilknytning til det forrige spørsmålet. Hvem er denne svenske spilleren? Nøtt nummer fire. Her er vi ute etter et etternavn. Sju bokstaver. Ok, da er vi kommet til spørsmål nummer fem i denne konkurransen. Nest siste spørsmål i år. Nesten litt vemodig. Det dere skal få se nå kommer til å bli legendarisk. Vi er ute etter et band. Altså et band. Og jeg tror ikke vi skal si noe mer enn det. Jeg tror vi lar folk få... Se klippet, nytt, og så kommer vi tilbake med siste spørsmål etterpå. Nøtt nummer fem. Her er vi ute etter band. Åtte bokstaver. Ja, da håper jeg at dere enda er med oss. Da har vi kommet til påskenøttens aller siste spørsmål, Anders. Ja. Og det er lyd som følger. Vi er ute etter en by. Og det er ikke hvilken som helst by. Det er en by som er kjent for utrolig fin slalombakke. Et tradisjonelt sett veldig godt fotballag. Og som preges litt av spesielt malmindustri. Hvordan by er det her? Da har vi kommet til siste nøtt. Her skal vi frem til det som er for meg verdens fineste by. Seks bokstaver. Nå skal dere komme frem til et løsningsord. Et hint her er at denne fyren jobber i administrasjon i Alta. Har du svaret på dagens påskenøtter, da send en sms med kodord AIF, dagens svar, til 2242. Vinneren av dagens påskenøtter får to kampbilletter til en valgfri seriekamp og et Alta IF-kryss. I tillegg trekker vi ut et sesongkort blant alle dem som har svart i løpet av påsken.